Damn it, det här kommer endlig game! Åh. Hvordan er det rævdørende? Ja, får se om det er Leatherface eller ikke. Du ser en sånn femi jævel løpe rundt omkring, så bare... Nei. Han løper skikkelig femi, tror du ikke. Nei, jeg tror det er vanlig hillbilly, ass. Jeg tror jeg så han. Han stakk opp på den der maskina der. Du, jeg også. Nei, okay. Kanskje det er deg, da. Ja, det er deg. Oi, shit. Han kommer, ass. Jeg er borte ved det. Nei, det er han! Å, nei! Se hvor fint han løper. Se da. Jeg ser ikke dritt, jeg, på all den jævla maisen. Og der, så er jeg ute på han. Han ser meg ikke. Jeg borde ferdig, ser meg. Du kan ta den igjen, jeg vet ikke. Ja, eller gjør det. Nei, han tar den ikke igjen. Nei, heldigvis. Du kan løpe fra han. Å, fitte, så bommer jeg. Run, bitch, run! Ah, fuck. Du blir vunnet litt hvis du treffer den, sånn liten. Ja, ikke sant. Åh, løkka! Han er døv. Han er døv. Jeg er 100% ikke han er døv. Nei, jeg tar det til å... Nei, han er døv, han er døv, han er døv! Ah! Han bommer igjen! Jeg kan! Han er døv. Hvor er du? Det er firkantet av huset. Åh, jævlig vanskelig jeg bommet. Baksiden? Er du fortsatt rett fremme? Nå, så bommer jeg igjen da! Ah, hva skjer da? Det kom to rett etter hverandre, for faen. Du hadde flash der, men du hadde ikke noe. Åja, sant, ja. Det er bare sånn. Ok, vi tar... Ja. Hva faen, han kommer, ass. Hva er du prøver, Willis? Hva er du prøver? Oi! Den er klein. Hva er du prøver, hva? Hva er du prøver, Willis? Ok, den blir save, ja. Bra. Jeg kommer tilbake til de, ja. Shit. Wow. Wada! Forresten, jeg klarte den der banen på Kirkland ditt, da. Ja, du klarte det? Ja, jeg rundt spørt. Å, nice. Bossen? Han ble på banen på. Veldig på banen. Oi, se der, ja. Det er hukket rett til siden av den andre hukken, da. Det er noen sprintpersen. Hjemper den, eller? Ja, tenker det. Hvis han bare... Han ble plukket opp, ja. Ja, jeg tenkte å si at de ser den hukken, da. Løper du? Løp! Hva er det du gjør? Så skal du gå akkurat der da, din jævla kødd! Pass på nå. Wow, ok, ha det bra. You are dead. Han bare sto der da. Han smalte ikke det palla i trynet på den engang. Fucking idiot. Bitch, you better run, man. You better run, man! Hva gjør du? Hva faen er det som skjer? Hva i helvete gjør du? Jævlig sugende de folka er her, da. Oh no! I'm gonna run, oh my god! Holy shit! What the fuck? Wow. Ja, hvis du fortsetter veien der, så kan jeg gille deg. Til venstre nå. Fy faen med de folka der sugde, ass. Skal du hjelpe han? Han fikk ikke. Han går ut og løper. Jeg hjelper ned, og så healer jeg han, så kommer han borte masse på stolen. Ja, det samme gjør han andre duden. Ja.
Det er en her, men jeg tror jeg kommer mot oss. Ja, jeg tror det. Ja, her er den. Bare gjem deg bak treene, bare gjem deg bak treene. Du har en sånn tripp her bortover. Ja, det er jo sånn at det er fem i løping. The fuck er den gjør? Og der, ja. Der er det, nice. Ok, let's go. Kommer tilbake til å løpe i andre veien. Ja. Følger meg bak til systemet da, hvis jeg... Ja. Det er sånn, jeg tror det er sånn. Jeg er ikke sikker. Nei, den. Han gjemmer meg sånn. Den pakker gjemmer deg til. Her borte hos meg, her borte hos meg. Her. Jeg gjemmer her, jeg. Nei, ok. Jeg kan ta stein hjemme. Kom her, jeg kommer mot deg, Mm. Sjekker den generatoren der borte, tenker jeg. Ja, han kommer tilbake. Hvem veier han? Kan du peke? Der er senest, Ja. Gå tilbake. Fy! Å, faen. Han ser meg, Oh, shit. Tror han snakker med han minst av mamma snakker. Stikker den andre veien. Kråker, hold kjeft da, vær så snill! Ja, han hørte det, Stikker den opp på gravmaskinen, ja. Han gjør det. Ok, jeg tror vi må bedrite den generatoren her, ass. Du kan i hvert fall prøve å finne en annen, skal jeg se om han går vekk. Å faen, jeg har et kråker etter meg, ja. Helvete. Jeg er ganske nærme, Marsen. Ok, ja. Jeg må løpe litt, ja, for jeg har kråker etter meg. Bare løpe litt vekk. Pelle vekk, kråke, jeg løper! Fortsetter jeg, fortsetter. Ja, gjør det. Kråke? Fuck off! Fuck off, mate. Fuck off. Kommer han tilbake igjen. Der stakk kråka, endelig.
Vi må ha to på en generator for å klare det, ass. Ja. Jeg holder på med en når jeg er halvveis. Ja, ikke sant. Kom mot deg nå. Ok. Nei, jeg glemmer han leter etter meg enda, leter etter meg enda. Ok, holder jeg på med den en annen borti her også. Så hvis han bare holder seg borti der, så blir vi ferdige uansett, så vi skal klare det her. Støpp, han gjør å leite rundt og gruste rundt hele tiden. Jeg blir straks ferdig med den siste nå. Ja, han går mot... Han kommer tilbake hit igjen. Pass på den der... Vi holdt det på meg sånn, han tenker ikke på den andre, han tenker bare på den der. Ja. Han har ødelagt den helt nå. Han går bare rundt helt igjen. Boom. Der da, nice. Stikker han fra deg, eller? Jeg hører hvor så dunkel. Nei, det er etter han ser. Jeg prøver å åpne den døra som er. Ja, døra er borte hos meg. Han går den ved klippa, ser du den? Ved klippa. Ved klippa. Ok, det er ikke det den ved meg. Det er langt unna. Men han kommer mot deg, nå. Så pass på. Åh, oh, shit. Han løper mot deg. Jeg kommer den hit igjen. Jeg prøver meg. Ja, kom her da, Leatherface. Kom her da, din stygge jævel. Nei. Stakk rundt hjørnet, så... What? Kommer han hit nå, eller? Ja, jeg tror det. Ja, du råper han også. Han bare så at jeg var der, og så bare snudde han og stakk. Hva faen? Jeg vil jo få litt nærmere... Jeg lurer på hvor han andre er. Hvor han er, hvor han gjemmer seg, da. Jeg lurer på hvor han er. Han er ikke bak en stein som er rett ved, da. Så rett ved, vet du. Jeg vil jo se litt på deg, Leatherface. Den første matchen min mot deg, liksom, og vi eide jo deg fullstendig. Han sto inni der, så han campet bare. Så mistet han meg, altså. Jeg vet ikke om han ble enorm. Nei, jeg skal være en drittsekk. Mitt ord, da. Mitt. Hva faen, han hadde en sånn der... Hva faen, han har ikke noen escapes death, vel? For det er en sånn der totem-skit her som brenner. Ja, kanskje det. Prøver å ødelegge nå. Han kommer, ass. Han kommer, han kommer, ass. Bare løp, han kommer. Hvor er
døren? Han kom mot den døren her nå. Jeg bare tenker på den totem, han er sikkert her. Nem, blem, blem. Pass på hvis han har noen escape state nå. Da hadde han gått på. Hva er det, bitch? Jeg møtte han der med Moris da. Det var crazy. Jeg vil ikke se. What the fuck? Hallo. Hva faen er det som skjer? Det var jævla tøft da. Hva er det? Hva? What the f- Hæ? Hva? Slepp en. Faen, jeg går ned der, var gæren. Oi, oi. Nei, jeg stakk ikke. Jeg turte ikke greien der, altså. Shit. Å nei! Se der, ja. Ja. Jeg er skvatt. Å, jeg er skvatt. Han hadde noe skrevet til dette, vet du. Jeg er skvatt. Fy faen, jeg er skvatt. Det var bare morsomt, men fy faen, jeg er skvatt så jævlig. Det var det eneste perk han hadde, og noe skrevet til dette. Dreper han av nå. Ja, ja. Ja, wow. Shit, man. Å, jævlig, han herrer jeg med ua. Å, shit! Oh my god, han skal ut, man. Jeg tror jeg skulle gå rundt, og så skulle jeg gå tilbake, og jeg var, oh my god, jeg skulle ballen av meg, altså. Jeg ble ikke sur igjen, det var veldig morsomt, egentlig. Første match mot han, da. Oi, oi. Han ble jo eid, da. Av to stykker bare, da. De to andre sugde så jævlig. Han var Twitch-fyr også, ja. Ja, russisk.